Hallo, så denne uka på Dailyworks TV så har vi 90 seconds week. Så da tenkte jeg at jeg kunne prøve å sminke meg på 90 sekunder. Da har jeg stoppeklokka klar. Klar, ferdig, gå! Løvstift, løvstift. Sånn ble da resultatet. Ganske fornøyd med øyenbryna og løvstiften. Jeg tok nesten ikke på med hudsminke, så... Ja, dette her var et ganske mislykket forsøk på en video, men... Jeg håper i hvert fall dere likte den. Og så snakkes vi neste uke. Ha det!